Så far har gitt meg oppdrag til å snakke i kveld i stedet for å opptre. Så jeg håper jeg gjør en god jobb. Ja, nå skal teatergruppen opptre. Teatergruppen har kommet fra Språkcaféen. Ideen kom fra Språkcaféen til å lære seg norsk på en leken måte. Så vi har det veldig gøy når vi øver. Vi improviserer mye. Vi skal gjøre tre lek i dag. Den første leken heter «Hva gjør du?». Den andre leken heter «Tre ting». Da skal jeg inkludere dere. Så forbered dere. Og den siste leken er «Freeze game». Og så skal vi avslutte med en julesang. Da skal vi begynne med «Hva gjør du?». Vær så snill. Thank you.
Jeg lager snømann. Thank you.
Ok, nå skal vi spille tre ting. Og det betyr da at noen kan komme med et tema, og så må personen i full fart rope tre ting som har noe å gjøre med temaet. Ok, jeg skal kaste, så vær klar. Hører dere meg forresten? Ja, ok. Jul. Julete. En. Og snømann. To. Og pakka inn presang. Tre. Ok. Neste tema er høyfjell. Høyfjell. Ski. Ski. En. Ja, på skolen. Og fjord. Hva sa du? Fjord. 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 Tre. Ok, neste. Neste tema er julepynt. Julepynt. Stjerne. Og julelys. Og ballene. Neste tema er juleferie. Hytte, ja. Hytte. Tre. Spinnekjøtt. Ja. Fyrverkeri. Ok. Beste tema og kast i vei. Julemat. Olga. Olga er flink til å lage mat. Pinnekjøtt. Kake. Riskrem. Riskrem, ja. Tre. Neste tema. Hva blir neste tema? Juleferie. Juletre. Julenisse. Høy musikk. Neste tema er bibliotek. Bibliotek. Forfatter. Forfatter. Illustrasjon. Neste tema.
Kino. Kino. Teater, ein, ja. Folk. Folk. Und Popcorn. Popcorn, hey! Takk. Neste tema. Skogen. Skogen. Bjørn. Bjørn, ja. Yeah. Skogen. Tur. Tur, yes. Takk. Et neste tema. Du kan kaste dere til meg. Biltur. Oi, da var det ingen. Da er det en liten nisse som kan si noe da. Hvis noen der kaster den til meg. Å ja, takk. Spasiba. Det var biltur, ikke sant? Biltur, hvem vil ha? Yeah. Biltur. Kjøre til Bergen. Dra på Stavanger. Dra i Ukraina. Neste tema. Butikken. Butikken. Anna. Mat. Mat. Hva sa du? Biblioteket. Det hadde vi allerede. Vi trenger et nytt tema. Hvem har et nytt tema? Nyttårsaften. Nyttårsaften. Takk, Alfred. Nyttårsaften. Leser du bøker på nyttårsaften? Å nei, nei. Vi skal snakke om nyttårsaften. Fyrverkeri. Ilja, Ilja, come on, you can do it. Champagne. Champagne, yes, ein. Fyrverk. Fyrverkeri, to. Høytider. Høytider, ja, veldig bra. Veldig bra, Ilja. Tusen takk. Ja, hvilket tema vil du ha? Sjø. Sjø, veldig bra. Sjø. Ok, sjø. Stranda. Yay. Masse folk. Yay. Og veldig søt mat. Neste tema er... Da-da-da. Da-da-da. Neste tema er... Er... House party. Tegnefilm. Ja. Donkerkøk, ja. Scooby-Doo. Hva sier du? Walt Disney. Walt Disney. Animasjon. Tre. Tre. Har du et nytt tema? Sykehus. Det var noe trist da. Det var noe veldig trist. Ok. Sykehus. Hvem tør? Alexander. Han tør. Yes. Sykehus. Legevakt. Legevakt. Tannlege. Tannlege. Og smil. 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 Tusen takk. Har du nytt tema? Neste tema er neste tema. Jeg har neste tema som neste tema. Ok. Ok. Jeg tar utfordringen. Ok.
tenking. Og klarer ikke å få et ord, da. To! Og kanskje kasting. Tre! Okay, siste tema, så skal vi leke freeze game. Siste tema er 2023. Gammelt år. Ja, gammelt år, ja. Det er spennende år. Spennende år, to. Og språkteatergruppe. Ja! Veldig bra. Tusen takk. Ja, freeze game. Da hadde vi tre grupper, ikke sant? Kan dere forme dere... Gruppe 1. Gruppe 1. Ja. Og så skal vi tenke på noe de skal gjøre, da. Hva skal vi finne på? Hva kan de gjøre, tror du, Alfred? Hva tenker du? Vi skal ha party på Rabalder 2. juledag, hvor Raphael skal opptre. Heia, Raphael! Gleder meg. Det vil jeg bare si høyt. Så vi skal danse på Rabalder 2. juledag. Party! Go! Så har vi en ledig plass. Hvis noen har lyst til å være med i fri utfoldelse, kan vi få en frivillig fra salen til å være med. Hvis ikke, så tar vi det. Alexander, hvor er du? Mia, hvor er Alexander? Hvor er pappa? Har han gjemt seg? Da skal jeg hente han, da. Heaven fra Alexander. Jeg må passe meg nå kommende ukene. Ja, hva skal dere gjøre? Dere skal ake fra en bakke i Dypadalen. Ake. Og slei. Ja. Have fun. Ok. 5,
Det, ja, du kan være kasserer. Det er bare én kasserer, og dere skal bytte presang. Ikke sant, Solveig? Ja, så tenkte du? Ok, så dere må fight for your life. Lykke til! Og takk, Henning. På meieriet. Lykke til. Ok, kjemp for kjolen. Lykke til. Ja, jeg vil gjerne være med. Thank you.
sier at julenissen på vei. Han husker deg. Han husker deg. Du hører julebjella ringe, og jeg synger alene igjen igjen. Han husker deg. Kan vise frem til at de har deltatt i språkøving. Så språkcafé i teatergruppen vil gjerne utdele, slik at dere kan vise det frem. Så da har jeg første. Jeg må stå sånn, jeg er ikke vant med det. Ok. Vitali. Angelica, Victoria, Maria, og så er det Daria, Tatiana. Paulina. Paulina. Altid tuller du med meg. Og ikke minst. Nei, hvordan sier man det? Sist, men ikke minst. Rafael. Jeg må si at jeg er veldig stolt. Jeg er faktisk veldig stolt av alle. Sorry, men jeg har jobbet i mange år nå med dette. Takk. Ja, jeg har jobbet mange år med flyktninger og innvandrere og lært de norsk. Og dette her er så utrolig givende og så gøy. Og så ser jeg hvor mye flinkere de blir på norsk, ikke sant, og finner seg jobber, og ja, alt det der. Så, tusen takk
Og dere er fantastiske. Ja, sorry. Jeg tror, Mustafa, hva blir det nå? Pizza? Pizza! Nå kommer pizza! Enjoy! Solveig? Siden dere er så fantastisk flinke og har gitt oss så mye glede, at dere skal få beholde nissehuene. Tusen takk! Takk! Ja, og vet du hva, Solveig? For det er ikke ofte jeg står og snakker sånn, så jeg glemmer egentlig. Jeg har ikke forberedt meg på dette. Takk, Mustafa, for det. Ja. Men Mustafa og Solveig, vi alle jobber med dette. Og Mustafa, som dere vet, er mangfolds- og inkluderingskoordinator. Og jeg er så utrolig glad at han kom her på biblioteket, og at jeg ble kjent med han. Og alt han gjør, det er helt ufattelig. Så ja, Mustafa, elsker deg. Ja. Så ja, jeg har ikke ord. Så, Og Solveig, tusen takk. Du jobber veldig hardt bak kulissene. Ja, med utstyr og alt det der. Så nå, enjoy pizza. Enjoy pizza. Hva heter det? Mic drop. Det er på vei. Ok. Snakk sammen på norsk. Det er språkcafé tross alt. Tusen takk igjen. Hvordan slår jeg den av? Hvor er det så? Да, спать хочешь? Да.